Da ønsker vi god ettermiddag for å fortelle at alle skoler og barnehager I landet blir stengt etter det NTB erfarer. Det et av tiltakene myndighetene kommer med om en time for å begrense spredningen av koronaviruset. I formiddag ble det klart at skoler I Bergen og hele Vestland-fylket stenges. Det samme gjelder alle videregående, fylker, alle videregående skoler I Viken-fylket. Og nå klokka 13 skal...